Nå blir det velvinsemix. Jeg kan love tull og trall og kanskje et lite triks. Fin musikk det har vi og korps med instrument. Her Melvin Tix med et lite show. Melvin Semix, stopp det av! Eventyr. Og det eventyret, det handler om det å være forelsket. Og så lo du. Ikke le av de som er forelsket. Er det noen av dere som er forelsket? Og det er opp av alle de som er forelsket. Det er en gutt og en liten jente. Og så en voksen der borte. Ja, han er avstandsforelsket. Eventyret vårt er omtrent sånn som dette. Og et, to, tre. Det neste vi skal spille. Nei, det var ikke så kort. Det var en gang en konge som hersket i et stort rike østen for sol og vesten for måne. Og vet dere hva? Kongen, han hadde så dårlig mage. Ute og et. Nå skal vi få en som skal være solist. Det betyr at han har så lyst til å komme foran her og spille. For å kjøre fram fjæla hans. Og han står borti der. Han er nesten mini. Det er Hans Petter. Og han har vært her i Sommerland hver eneste sommer. Helt siden han ble født. Stakkars gutt. Og han har vært mini Melvin. Nå er det snart jeg som er mini Melvin. Hva er det du skal spille for noe nå? Comedians Galopp. Skal du galoppere? Hans Petter skal galoppere på xylofon. Der er du. Jeg har solgt det på nøyaktig til samme prisen. Skal jeg bare slå av mikrofonen? Det er hva vi må gi for dem, det er altså. Det mangler den. Thank you.
på pinsfestival. Og pinslua ut. Nå blir det en gjettekonkurranse. Det jeg skal lave nå, det har å gjøre med neste stykke som vi skal spille. Hvor tenker du på pinsfestival? Pølsegaloppen? Ja, det ligner på en pølse, men jeg får se om jeg klarer å få det til å bli noe annet etter hvert. En katt, bamse, skal vi se, en hund. Løve, løve! Kan dere noe musikk som har med løve å gjøre? Løvenes konge, ja! Er det noen av dere som har sett Løvenes konge? Det er opp av de som har sett Løvenes konge. Ingen av de voksne, men alle barna. Jo, det var to sånne pinsevenner der borte. Du skal få med deg en sånn. Vær så god. Og så blir det musikken fra Løvenes konge.
Har du lyst på en bar da? Ja. Er det noen masker der? Røyde. Det er bra. Det er bra. Det er bra. Ja, se på den. Den litt stilig. Sånn. Nå skjønner jo alle at vi skal spille et stort utdrag på 27 minutter fra Svanesjøen. Det kom som et sjokk på de bak meg. Vær så god. Jeg gir meg. Vi skal spille en som sikkert mange av dere kan. Kom igjen, nå tar vi. 1, 2, 3, 1, la!